Du må ikke komme her og fortelle meg hvordan jeg skal lage videoer. Dette her er et idiom som er ganske nytt. Det kommer fra en sang som heter «Du må ikke komme her og komme her», altså «Du må ikke komme her og komme her», av Øystein Sunde. Sangen er fra 1994, og dette her betyr rett og slett at noen presser seg på. Komme her og komme her betyr at man presser seg på andre folk. Vi kan også si at det betyr å trenge seg på. Å trenge seg på betyr at man, liksom, man går inn i en situasjon som man ikke er invitert til. Så for eksempel, du må ikke komme, du må ikke, men jeg sier mokke. Du må ikke komme her og komme her og fortelle meg hvordan jeg skal leve mitt liv. Ikke sant? Noen kan komme og fortelle meg, nei, Karense, du må gjøre sånn, du må ikke gjøre sånn, du må leve sånn, ikke sånn. Og da bruker vi det der, at noen kommer her og kommer her, da presser de seg på, presser seg inn i livet ditt eller i en situasjon. Så det er liksom negativt idiom, men hvis du hører at noen sier, ah, han kan ikke komme her og komme her, så betyr det at de føler at det er en person som presser seg inn i en situasjon som de ikke har blitt invitert til. Ok? Så kanskje det er vanskelig for deg å bruke dette idiomet, men i hvert fall hvis du hører det, så er det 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 betyr da. Ok? Så du må ikke komme her og fortelle meg hvordan jeg skal leve og spise og trene og sånn. Det bestemmer jeg selv. Akkurat som du bestemmer det selv. Ok? Ha det!